God søndag alle sammen, meg og Alexander, vi skal ta bilder i dag. Det er søndag, den dagen denne videoen kommer opp. Rett og slett fordi jeg har glemt å filme til dere, så dette blir veldig spontant. Vi skal ta klokker for blant annet Feras klokker i dag, 24 og Bjørklund, så de er pakket, så vi pakker med oss litt snacks. Sånn at vi ikke blir sure, sant vel? Yes. Og jeg skal ha med et par ting her. Dette er da nyheter som kommer til Bjørklund og sånt. Vi skal ha med deg. De skal jeg ta senere flatlay. Så ja, det er rett og slett egentlig bare til å begynne å pakke deg opp i påsene. Sånn er det når det er en dag med hinder i helsen. Se så søte Lili er der. Hei! Oi! Hei! Hvor koser du deg sant i teltet ditt? Tok du Red Bullen min? Sånn. Og så den. Her ser dere de øredobbene jeg... Fokus. Ja, de jeg skal blant annet ta bilder av. Og så er det jo da de tingene her. Som sjefen hjelper meg å bære. Nei. Oi! Dette var... Oh my god. Det er ikke bare bare. Nå... Glemte jeg Red Bullen min, det vet jeg også. Skal du låse? Nei, jeg må ta Red Bullen min, men du har ikke tatt kaffen din heller. Har du satt i den da? I gangen. Altså, nå tenker jo jeg skikkelig bra her. Nå burde du hatt med hyssing og gjort det der greiene med skoene igjen. Ja, men det kan vi gjøre i en annen. Bare husk ideen. Så, tenkte god på en god idé, hvis vi... Du må ikke se den, fordi jeg lager jo YouTube-video. Tenk hvis noen andre tar ideen min før jeg har filmet den. Godt poeng. I shall not speak. Sneaky people! Så skruer jeg da, så skal jeg se. Ja. Åh! Rekker ut i bort. Nå er vi på lokasjon nummer 1, som er blå vegg. Nå skal Alexander ta bilder av meg. Og... Yes. Ok, ok, vi er på jakt etter ny lokasjon for litt klokkebilder og da smykkebilder for Bjørklund og Feras klokker. Jeg åpner meg i Rebu. Hvordan er humøret ditt, sjef? Midt på tre. Ja, begge to føler seg litt sånn rare i dag. Ikke at vi er syke eller noe sånt, men... Hva var det vi skulle til middag i dag? Surprise. Jeg må faktisk skryte av deg i vloggen min. For Alexander, han har lagt mat hver eneste dag. Og det er ikke bare en rett. Det er frokost, det er lunsj hvis han kommer hjem og spiser lunsj. Eller så har jeg rester av
maten han har lagt tidligere til lunsj. Og han har lagt alle middagene og kvelds. Nå er jeg snill med deg. Ja, jeg fortjener det. Men det har vært sin skott da. Ja, private kokk. Sånn er det, vet du, når du er blogger fra Haugesund. Neida. Men i går så lagde han sånn tagliatelle-pasta med en skamgod grønnsakssaus med like meat pulled beans. Nei, det var helt sykt. Jeg kunne ønske at dere kunne spist via skjermen, for det var veldig godt. Og i dag er det da altså hemmelig hva jeg skal få til middag. Men det var nummer tofu, sa du? Ja. Spennende, spennende. Jobber utifra det. Ja, vi jobber utifra det. Og om det ikke blir for sent med middag, så kan dere kanskje få være med på det også. Men jeg har mye å gjøre i dag. Og jeg må jo redigere denne vloggen nå, så vi får se hvordan det går. Da har vi funnet lokasjon nummer to. Nå skal vi ta bilder av disse smykkene her, blant annet. Og så denne klokka, som ikke er i fokus. Dårlig kamera. Ja. Ja, ja, ja. Men vi skal få ta deg, og så... Yes. Ok. Mission nummer tre. Sitter dere her. Oi. Jeg skal ha den beige turlokka. Så du kan hive klærne opp i esk og sånt, og så får du mer plass. Jeg vet det. Bare gav deg ikke gjøre det. Så snålt at jeg var på tur med katten sin, altså. Mm. Som en liten oppdatering på vloggen min. Så er vi i Haugesund sentrum. Og skal ta bilder av noen tursko og av Alexander. Og vi så akkurat noen gå tur med katten sin også. Goals! Sant, El? Ja. Det er sånn det er og vil det. It's our dream. Hvis vi noen gang flytter til London, da kan vi gå tur med Åge og Lily og i Hyde Park. Det er gode mennesker som går gitt tur med katten sin. Mm. De satt i på virsen. Og så er jeg tilbake sånn at jeg ikke skjønner hva det er. Hva er det du ikke skjønner? Hvordan du løsner skoen, men det gjør kanskje sånn. Jeg fikk ikke skoen på min sted. Se da, folkens, her har vi bare hatt en venn med. Ok, nå dør batteriet mitt, så dere kan ikke være med på fotoshooten mer, men jeg filmer litt til når jeg kommer hjem. Ok, høres det bra ut? Gøy. Ja, du må spørre hun, for nå er jeg midt oppe i matlagingen. Vi kom til Sim, og batteriet har fått lade seg i sikkert 5-10 minutter.
Happy, hun er... Hvor er du? Der, klar for mat. Og Alexander, han lager middag. Kan du si til følgerene mine hva du lager nå? Men jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Det er noe med tofu, i hvert fall. Så sånn ser det ut når sjefen lager mat. Ja, vi fikk ikke gjort alt som vi håpte på å få gjøre, men det er rett og slett når det er mye vind og det er ikke det beste været, så kan vi ikke gjøre så mye mer. Men nå skal jeg i hvert fall gi Happy litt mat, og så skal vi spise middag. Og så skal jeg redigere denne vloggen og redigere bilder. Så får vi se hvordan det er. Det er 71 grader nord i dag. Det er bra. Det liker vi. Ok, jeg tipset dere om dette her i story i går, men vi har noe som heter Philips Hue-lysbærer. Og det som er så kult er at du kan styre dem fra telefonen din. Så for eksempel nå, så er det jo lysbærerne av. Og hvis jeg trykker på denne, ta-da! Så er det lys. Så kan jeg justere dem her da, hvis jeg vil ha alt for eksempel fullt opp. Så ser det sånn ut. Og ja. Kom an da, drittkamera altså. Fokus. Ja, sånn dere ser, så er det i hvert fall lys på nå. Og ellers så har vi gjort det sånn som dette nå. Vi har satt opp dette speilet her i stedet for det, og så har vi nå et bilde over denne. Vi har også fått oss nye skjenk. Som er fra boliger som ser sånn ut. Veldig fornøyd med den. Her har jeg gjort klart til jobben min i morgen. Jeg skal ta flatlay-bilder av de tingene her. Flatlay av klokker. Og så skal jeg jo sitte her og redigere bilder og sånn. Ja, gult stemningslyset. Hva sier jeg? Men... ja, jeg tenker dere skal få se maten når den er helt ferdig, for det har jo egentlig nevnt om det. Se maten. Jeg sier se. Men den kommer jo ikke opp her, eller? Hør på storbygutten da, hæ? Står han der i stilongsen sin? Han tøffer seg skikkelig, altså. Faen er ikke hva du snakker om. Den ene er jo min. Nei. Jo, jo. Du, vet du, du har tatt det her. Den er mine. Sist hun kjøpte min ny forrige uke. Putt den opp i her. Og du har vært og kjøpt den her. Ja. Du har vært og kjøpt den her. Da er maten klar her. Skal vi se. Han har lagt vanlige ris med meg, vet du. Akkurat sånn jeg ville ha det. Med broccoli. Og så... Denne her er en tofu med kokosukker og... Jeg husker ikke hva mer det var, men det var i hvert fall psyko godt. Og mango.